Hei Reidar, er du kjøpt en ny jøsselspreidar? Jeg kjøpte den bort på Ak, og i går jeg måtte ha meg en ny en, og det var vår. Hei Reidar, er du kjøpt en ny jøsselspreidar? I måtte ha meg en ny en, og det var vår, så vi kjøpte den på Ak. Se så stannende innan fjøsias røyder. Ja, om du tror det eller ikke, det faktisk en ny jøsselspreider. Ja, jeg så noen Einar han sto ut i byte veit og han slo miljø. I redd ikke å holde meg, nei, måtte bort og sjå. Hei, røyder, er du kjøpt en ny jøsselspreider? Ja, jeg kjøpte noe bort på så har meg en ny hen, og det var svår. Hei, Reidar, er du kjøpt en ny jøsselspreidar? I måtte ha meg en ny hen, og det var svår, så kjøpte noe bak og i går. Det var mykje folk på børs i dag. Alle pratet om noen Reidar, og han så hadde fått slag. Kjøpte noe bak og i går. Jeg måtte ha meg en ny en, og det var svår, så kjøpte noe bak og i går.